Dirigenter, kjære landsmøte. I dag så sitter 3200 kriminelle i norske fengsel. Av disse 3200 så er 33% av utenlandsk opprinnelse. 70% av varetektsplassene våre i dag er tatt av utenlandske kriminelle. Det har blitt en sånn situasjon at utenlandske kriminelle har tatt så mye av kapasiteten i norske fengsel og varetektsplassene at etnisk norske må sitte i flere uker på glattcelle. I dag så blir jeg da kalt nærmest rasist fordi at jeg og Fremskrittspartiet ønsker å bygge egne fengsel og egne avdelinger for utenlandske kriminelle. Og at vi kommer til å foreslå en betydelig reduksjon i de sosiale ytelsene som utenlandske kriminelle har i norske fengsel. Hvis det er å være rasist, og separere og sørge for at vi forebygger og stopper denne utviklingen, ja, da aksepterer jeg det, faktisk. Situasjonen er altså nå så ille at enkelte parker i Oslo er nærmest stengt for norske. Familien tør ikke gå i parkene i Oslo på grunn av at utenlandske kriminelle har okkupert det. Voldtekter i Oslo blir det bare flere og flere av. Det er bare en ting som er felles, at alle overfallsvoldtekter blir begått av ikke-vestlige innvandrere. I dag kom også revidert. Og vi hadde trodd kanskje at Storberget hadde innsett de utfordringene vi står overfor. I forhold til å få mer synlig politi. Få mer tilstedeværelse. Få ansatt de politistudentene som gikk ut av politihøgskolen i fjor inn i jobb. Sørge for at vi nå hadde midler ute i politidistriktene når 430 nye politistudenter kommer ut i juni. Vi hadde trodd at det lå noen kroner der i revidert. Det er null. Det er null. Og det betyr altså at den sittende regjeringen sin garanti om at alle politistudentene skal få jobb, var en bløff. Vi har foreslått, og vi vil foreslå igjen, at det legges en garanti til grunn når man søker politihøgskolen, at man også har en jobb. Vi skal opp på 2 politibetjenter per 1000 innbygger, innen 2020. Med denne hastigheten så er det dessverre helt umulig. Vi registrerer også at denne regjeringen da har startet den store kampen for å bli kvitt de utenlandske kriminelle. Man har fått på plass en avtale med Romania. Men det er en liten hemsko med denne avtalen også. Fordi at man må begå en kriminalitet som får en straff på 1,5 år før at denne kan tas i bruk. Det betyr at alle som begår kriminalitet under en strafferamme på 1,5 år, dem kan ikke sende ut. Det betyr selvfølgelig at vi bare vil produsere enda flere. Nå er det en diskusjon i resten av Europa om indre Schengen-grensekontroll. Flere land går nå i spissen for å gjeninnføre denne kontrollen på indre grenser. Danmark nå sist. Jeg vil i løpet av helga utfordre landsmøtet gjennom resolusjon på at også Fremskrittspartiet utfordrer det norske storting og regjeringen på en mer betydelig grensekontroll. Innenfor de reglene og lovene som finnes i US. Og der er det masse, masse å hente. Men regjeringen gjør det motsatte. Man aksepterer nå en videre utvidelse av Schengen, som betyr at enda flere kriminelle får åpen vei inn i Schengen til å begå kriminalitet. Og da er det sånn at når man strammer til i resten av Europa, både i forhold til asylpolitikken, men også i forhold til kriminalitet, så vil Norge i større og større grad fremstå som det paradis alle ser på.
Og da vil også det som vår partileder på en fantastisk måte, i en fantastisk tale, uttalte tidligere i dag, at Norge vil fremstå i større og større grad som verdens sosialkontor. Takk.